So people are using the fake mashup to suggest Ukrainians and the media were shamelessly tricking the public with this body bag footage. Under den pågående russiske invasjonen av Ukraina blir det daglig delt bilder og videoer fra krigen. Og mange av dem falske. Men hvordan kan vi vite at informasjonen som dukker opp i feeden vår ikke stemmer? Heldigvis blir det gjort daglig faktasjekker av pålitelige aktører over hele verden. Ta for eksempel denne videoen. På flere sosiale medier har det blitt påstått at denne videoen stammer fra Ukraina. Og flere hevder at det såkalte kriseskuespillere i klippet. Da man i bakgrunnen kan se en person krype ut av noe som ligner en likpose. Og i flere av de falske klippene som spres det også lagt til feil lydspor. Well, someone copied the audio and the on-screen text from an NBC report about Ukraine on the first day of the Russian invasion and attached that text and that audio to completely unrelated news footage from Vienna, Austria, 3 weeks prior. This was a news report in German on a climate change protest where protesters lay down in body bags. Here's some of that NBC report and then some of the real Austrian news footage. At least 59 people killed, at least 149 people wounded. Så her har de brukt et klipp som ikke har noe med Ukraina å gjøre, lagt på en helt annen lyd som har med Ukraina å gjøre, så folk skal tro at dette fra Ukraina. Flere aktører på sosiale medier gjør nå mye for å merke falsk informasjon samt fjerne det. Men det så mye som spres at ikke alt blir plukket opp. Og det ikke alltid like lett å vite om den falske eller feil informasjonen som spres med en baktanke, eller om man rett og slett bare ikke vet at informasjonen man sprer ikke stemmer. Som for eksempel her. En Twitter-bruker har delt dette klippet med teksten «A very sad moment in Ukraine». Og om man scroller og kommer over dette, så kan det virke som at klippet fra Ukraina. Men ved å bruke open source intelligence, altså kilder som tilgjengelig for offentligheten, kan mye sjekkes og debunkes. Så om man scroller litt ned under klippet, så ser man flere kommentarer som påstår at dette ikke fra Ukraina og at det fake. Og her dukker det opp en kommentar som gir litt informasjon om hvor det kan være fra. Så ved et ganske kjapt og åpent Google-søk med informasjon fra Twitter, viser det seg at dette fra en ulykke i Kina 12. august i 2015. Og klippet har blitt faktasjekket. Men en meldingsdelingstjeneste som blir mye brukt for å spre propaganda om krigen i Ukraina Telegram. Det ikke så utbredt i Norge, men mye av informasjonen som deles der dukker fort opp i våre feeder her hjemme. Og mye av den falske informasjonen som spres om krigen i Ukraina kan spores tilbake til Telegram. Thank you.